Hvor bevisst du på hvordan du påvirker de rundt deg? Sund bondevett på jobbens femte bud, det lyder «Ikke nevn slaktingen for grisen, vokt dine ord!» Det var fatteren som sa det til oss, barna, på gården. Vi hadde griser, og vi slakta hjemme. Og på slakterdagen, så sa fatteren «Ikke nevn slaktingen for grisen!» For det han visste var at hvis vi barna da, som var veldig glad i grisene, var lei oss og gikk rundt i fjøset og kanskje gråt fordi grisen skulle slaktes, så merket grisen sinnsstemningen vår. Og en vis bonde vet, det unødvendig. Jeg har lyst til å fortelle en historie hvor jeg så to ledere ta energien ut av 250 ansatte på 3 sekunder. Jeg jobbet i England, bodde i Oslo, så jeg reiste att og fram. Da jeg kom til kontoret i England, tok jeg heisen opp i 3. etasje, gikk inn i et stort kontorlandskap, der satt det en 250-300 personer. Og hver gang jeg åpnet døra inn til kontorlandskapet, så kom det et sånt støynivå imot meg, av volumet og pratingen til de som satt der inne. Så kom jeg dit en gang, åpnet døra, støynivåen var nede på noe halve. Så tenkte jeg, hva har skjedd her? Halvparten av folka ute? Kikket jeg inn, alle satt der. Det som hadde skjedd var følgende. På den andre enden av dette kontorlandskapet, borte langsida, så var sjefskontorene. Det var sånne glasskontor, sånne glassbur, hvor sjefene satt inne. Og det var noen bokstaver på disse glassveggene, men du kunne se inn. På det største av de sjefskontorene, så satt den største sjefen og snakket med den nest største. Og det de snakket om, var at de hadde fått beskjed den morgenen, at den største kunden i Europa hadde sagt opp kontrakten og valgt en konkurrent. Kroppsspråket til de to der, med de grå ansiktene, tok energien ut av 250 ansatte på andre siden av den glassveggen. Og grunnen at folk går forbi, de kikker inn, de ser de grå sjefstrynene og begynner å tolke. Og de tolker det negativt. En snakker med to, to snakker med fire, fire snakker med 8 eller 16, og det sprer seg et kontorlandskap. Sånn. Så fort sprer sinnsstemning seg. Når det ledere, så det ekstra kraftig. Men vi må alle passe på hvordan vi påvirker de rundt oss. Så spør deg selv, hvor bevisst du på hvordan du påvirker de rundt deg med din sinnsstemning?